Oi! Hei, hei alle sammen, og velkommen! Har dere det bra? Jeg er brannmann Odne. Torsdag arrangerte Drammensregion Brannvesen en forestilling om brannvern for barnehagen i Drammen. Når det brenner må du ringe 251. Nærmere 800 håpefulle hadde møtt opp for å få med seg siste del av brannvesenets brannvernskurs for barnehagebarna. Vi starter på høsten, kickoff, hvor vi har ungene inne på stasjonen vår. Vi lærer om brannvern, vi lar dem få se hvordan brannfolket har det, prøve utstyr, brannbiler og alt noe. Så har vi et show her i dag, hvor vi avslutter med eldre vann av showet. Kan dere være her så lenge? Det er på en måte fullkomne pakka, for minst om at vi nå har lært det en brannvern skal kunne, for å kunne videre utover i skole og ta vare på det hjemme og være brannsjefer hjemme, generelt. Når det brenner må du komme deg fort ut. Du må ikke sande eller fomle eller dytte eller gumpe. Når du komme deg fort ut. Hvor viktig er det at små barn lærer brannvern? Det er veldig viktig, for vi ser ofte at barn er mye lettere å påvirke enn voksne. Oss voksne, vi er liksom sta av en andre. Nå tar jeg noen rosiner av her. Det at ungene blir påvirket sånn i tidlig alder, det er flott. De ser det tar med seg videre, og ikke minst inn i skolen, men ikke minst det begynner der, og tar med seg også blant annet det at man er hjemme og forteller mor og far. Vi må passe på at røykvarsleren er at det er nye batterier der, at du skifter batteri 1. desember, for det er røykvarslerens dag. Det å slokke en brann på en dokke, det er litt sånn skremmende å begynne med, men ungene tar det veldig lett. De lærer fort. Hjelp! Jeg tror det begynner igjen! Hjelp! Hjelp! Ildar! Ildar! Du må ikke gjemme deg under der! Ildar, du må ikke gjemme deg under der! Ja, men jeg er redd! Jeg er redd! Jeg vil til mamma min! Ja, det handler om at vi skal lære barn om brannvern. Hei, hei alle sammen! Hei, hei! Hei, hei! Og det handler om at vi skal lære barn blant annet at hvis du skal ringe til brannvesenet, så er det 110 som er nummeret vårt. Hva er det som skjer her? Det brenner! Pluss at vi skal lære dem at de ikke skal tukle med røykvarsler. Og så det er et lite minikurs for femåringer, så at de vet litt grann om brannvern generelt. Vent, jeg må inn og hente marsvinet! Marsvinet er inne! Eldar, du kan aldri gå inn i et hus som brenner! Og at barna lærte var det ingen som helst tvil om. Vi så at vi ikke skal gå ifra bollen i ovnen. Og så skal man ikke gjemme seg! Og så skal vi ikke jobbe oss. Ja. Og hva er det vi skal ringe da? 110! Og ja, kult også, dette var kult. Hva synes du om Eldar da? At han var rampete. Og når han stupte over der. Og når du tok rosinene til vann, ja. Ja. Og kastet dem opp i lufta. Jeg husker når stolbeinet gnagg. Åh, stakkars lille marsvin, var du igjen der alene du er?